Faktorisering. Definisjon, faktorisering. Faktorisering defineres som dekomponering av algebraiske uttrykk, for eksempel talluttrykk, til et produkt av faktorer. Vi skiller mellom 1. Faktorisering av naturlige tall n, og i den sammenheng skal vi se på fundamentalsetninga for aritmetikk. Hva er aritmetikk? Det omhandler elementære operasjoner på tall. Og 2. Faktorisering av algebraiske uttrykk. Og i den sammenheng skal vi se på fundamentalsetninga for algebra. Hva er algebra? Algebra er læren om ligninger, regning med tall, regning med variabler og regning med bokstaver. Fundamentalsetninga for aritmetikk. Et heltall n større enn 1 kan enten dekomponeres i mindre naturlige tall, såkalte primtall, eller så er tallet et primtall og kan ikke faktoriseres ytterligere. Hva er et primtall? Et primtall, det er et naturlig tall n større enn 1, som bare er delelig med seg selv og 1. De første 10 primtallene er 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 23, 29, og så videre. Disse tallene her kan kun deles med seg selv og 1. 2, det er et primtall, så dette her er 2 er et primtall, så 2 er allerede faktorisert. 3 er også et primtall, så det er allerede faktorisert. 4 derimot, det kan vi faktorisere i 2 ganger 2. Og da ser vi at 2 her er et primtall. 5 er allerede faktorisert. 5 er et primtall, så det kan vi ikke faktorisere ytterligere. 6, det kan vi faktorisere. Det kan vi faktorisere i 2 ganger 3. Og 2 og 3 er primtall, så da kan ikke dette her faktoriseres ytterligere. Og da har vi faktorisert tallet 6. Fundamentalsetninga for aritmetikk. Setning. Et hvert naturlig tall n større enn 1 kan skrives som et entydig produkt av primtall pi. Altså et naturlig tall n kan skrives som et primtall 1 opphøyd i a1, et gange et primtall 2 opphøyd i a2, gange et primtall 3 opphøyd i a3, og så videre helt opp til et primtall Marius opphøyd i am. Hvor i er mindre eller lik m, og ai er et naturlig tall. Legg merke til at her har vi altså et produkt. Så det er et produkt mellom primtallene. Eksempel på faktorisering av naturlige tall. 92. Det kan vi skrive som 2 ganger 46. Og det kan vi igjen skrive som 2 i andre ganger 23, fordi at 46 er 2 ganger 23. 2 og 23, det er primtall, så det betyr da kan vi ikke faktorisere dette ytterligere. Dette er nå maksimalt faktorisert. 7. Det er et primtall, så det kan vi ikke faktorisere ytterligere. 7 er et primtall, så det er faktorisert, så det kan vi ikke faktorisere ytterligere.
22. Det kan vi skrive som 2 ganger 11. 2 og 11, det er primtall. Så det betyr at 2 ganger 11, da har vi maksimalt faktorisert 22, og vi kan ikke faktorisere 22 ytterligere. 36. Det kan vi skrive som 4 ganger 9, som igjen kan vi skrive som 4 er 2 i andre, og 9 det er 3 i andre. Her er 2 og 3 primtall, så det betyr at da er 36 faktorisert maksimalt her, og vi kan ikke faktorisere 36 ytterligere. 64. Det er det samme som 8 ganger 8, som igjen er det samme som 4 ganger 2. Så kan vi igjen faktorisere 4 i 2 i andre, og den 2 i andre, og får totalt 2 i sjette. 2 er et primtall, så da har vi faktorisert 64. 2 er et primtall. 64 er nå maksimalt faktorisert her, og da kan vi ikke faktorisere det ytterligere. Eksempel, faktorisering av naturlige tall. Her ser vi visualiseringen av faktoriseringen av tallet 64, og dette her er lik 2 opphøyd i sjette. Kommentar. Faktorisering av naturlige tall. Primtallene kan ses på som en type byggesteiner som alle andre tall består av. Nesten som Lego. Fundamentalsetninger for algebra. Setning. Polynomet p av x, an x i n-te, an minus 1, x i n minus 1, og helt ned til an x, a0, har nils antall nullpunkter, c1, c2, opp til cn. Det vil si polynomet kan skrives p av x, an gange x minus c1 gange x minus c2, gange, helt ned til x minus cn minus 1, og gange x minus cn, for alle n i en del av naturlige tall. Altså at dette polynomet kan skrives på denne formen. Og det her er på faktorisert form. Faktorisert form. Og legg merke til at vi kaller nullpunktene C1, C2 opp til Cn. Det er det som er nullpunktene. Kommentar angående fundamentalsetninger for algebra. Nullpunktene Ci, som også kalles røtter, kan generelt være komplekse. Komplekse tall er ikke pensum i dette kurset. Når vi sier her kompleks, så mener vi komplekse tall, men det skal ikke vi tenke så mye på, for det er som sagt ikke pensum. Eksempel hvor vi bruker fundamentalsetninger for algebra. Faktorisering og nullpunkter av polynom. Siden polynomet x i andre pluss 5x, kan skrives på formen x gange x pluss 5. Det ser vi fordi at vi har x i andre her og x der, så x er en felles faktor. Og dette uttrykket kan igjen skrives på formen x minus 0 gange x minus minus 5. Altså, vi har tatt den x-en der og skrevet på følgende form. Det er det samme. Og vi tar x pluss 5 og skriver på følgende form dette, som er det samme.
Nå er oppgaven å finne nullpunkter for dette polynomet. Og nullpunktene er altså når polynomet er lik null. Og siden dette her er på produktform, så ser vi umiddelbart at C1 lik 0, altså C1 lik 0, er et nullpunkt. Og C2 lik minus 5 er et nullpunkt. Det ser vi fordi at vi har C2 her. Og nå ser vi at dersom x lik C1 lik 0, så forsvinner leddet der. Da får vi 0 ganger noe som ikke er 0, og det er alltid 0. Hvis x-en nå er lik C2, så ser vi at vi får denne faktoren blir 0. Og da den blir 0 ganger noe som ikke er 0 her, så blir også det produktet 0. Med andre ord, dette her, C1 og C2, er nullpunkter for polynomet gitt ved det her. Eksempel på fundamentalsetninger for algebra. Faktorisering og nullpunkter av polynom. Siden polynomet xy pluss 7y kan faktoriseres til y gange x pluss 7. Det ser vi fordi at y og y her er felles faktor, så dette er på faktorisert form. Og vi kan omskrive dette uttrykket til y minus 0 gange x minus minus 7. Altså at den y-en der har vi skrevet om på denne formen. Og x pluss 7 har vi skrevet om på denne formen. Vi er nå bedt om å finne nullpunktene til dette polynomet. Altså til dette polynomet. Og nullpunktene er når polynomet er lik null. Det kan enten være null når denne faktoren er lik null, eller når denne faktoren er lik null. La oss se her. Den faktoren er lik null dersom y er lik null. Derfor, og for hvilken som helst annen verdi av x. Derfor så er C1 når y lik null og hvilken som helst x et nullpunkt for polynomet. Og her ser vi at dersom x er lik minus 7, da blir denne faktoren lik 0, uansett for hvilken verdi vi har for y. Derfor, C2 når x-en er minus 7 og hvilken som helst verdi av y, er et nullpunkt for polynomet. Så her har vi nullpunkter, det ene nullpunktet og det andre nullpunktet. Det nullpunktet vil si når polynomet er lik 0, og da er nullpunktene gitt ved disse uttrykkene. Eksempel på fundamentalsetninger for algebra. Polynomet 4a i andre minus 20ab pluss 25b i andre. Det kan faktoriseres på formen 2a minus b minus 5b opphøyd i andre. Og da bruker vi andre kvadratsetning. Og den er lik null. Dette polynomet er lik null. Det vil si det er lik null på den måten. Dersom 2a lik 5b. Og det ser vi ved å se her, fordi at vi ser at 2a minus 5b, det er lik null. Og så, for vi skal finne sammenhengen mellom a og b som gjør at polynomet er lik null. Og da flytter vi bare 5a over dit. Og når vi gjør det, så får vi 2a lik 5b. Og det er det vi skrev her. Altså for alle a- og b-verdier som oppfyller denne ligningen, så er dette polynomet lik null.
Eksempel på fundamentalsetninga for algebra. Polynomet 8x i fjerde y i fjerde minus 2 kan faktoriseres til 2 ganger 4x i andre x i fjerde y i fjerde minus 1. Det ser vi fordi at vi har en toer her og en toer som er skjult i åtteren, fordi at 8 er 4 ganger 2, derfor så er 2 en felles faktor. Så kan vi bruke konjugatsetninga og skrive, faktorisere der ytterligere på følgende form. 2 ganger 2x i andre y i andre minus 1 ganger 2x i andre y i andre pluss 1. Så dette er på faktorisert form fordi at det er ganging. Det er faktorer som bare er multiplisert med hverandre. Selv om det, du kan si at det er internt minus her og internt pluss her, så er det fortsatt bare uttrykk som er ganget med hverandre. Så dette er på faktorisert form. Dette er ikke på faktorisert form. Og det er lik null. Det vil si at dette er lik null, altså denne er lik null, dersom 2x i andre lik en halv. Så hvordan ser jeg det? Jo, for dette polynomet er lik null dersom denne faktoren er lik null. Og hvis den er det, så får vi at det er 2x i andre y i andre minus 1 er lik null. Da setter vi den minus 1 på andre siden og får 2x i andre y i andre lik 1. Og så bare deler vi på 2 på begge sidene og stryker den. Og da står vi igjen med x i andre, y i andre, lik en halv, og det var det som vi skrev her. Hvorfor er ikke også 2x i andre, y i andre, lik minus en halv, et nullpunkt? For hvis vi ser på denne faktoren, så kan jo denne, dersom denne hadde vært null, så hadde også polynomet vært null. Men hvorfor er ikke dette et nullpunkt? Tenk litt på det, og spør gjerne dersom du ikke finner ut av det. Eksempel på fundamentalsetninga for algebra. Det algebraiske uttrykket AB pluss AC minus AD. Her ser vi at den røde A-en er en felles faktor, så vi kan faktorisere dette til A gange B pluss C minus D. Så dette uttrykket er altså på faktorisert form. Og det er lik null, altså dette er lik null. Det vil si dette er lik null dersom A lik null. Det er en måte å få det på, for hvis den er lik null, så får vi et uttrykk her, a ganger et annet uttrykk, det er alltid lik null. Eller, hvis dette uttrykket er lik null, altså b pluss c minus d lik null. For det er alltid sånn at om vi har noe som er lik null, ganger noe som ikke er lik null, så er det alltid lik null. For eksempel, 0 ganger 7 er lik null. Eller 0 ganger 13,2 er også lik null. Så bare en av disse faktorene her er lik null, så er altså produktet lik null. Og det er det faktum vi bruker oss av her, og det er derfor det er så hensiktsmessig å ha det på faktorisert form, når det gjelder blant annet å finne nullpunkter. Eksempel på fundamentalsetninga for algebra. Det algebraiske uttrykket 2a i andre b minus 4ab er lik 2 ganger a ganger a ganger b minus 2 ganger 2ab. Vi skriver dette her fordi at da ser vi at dette og dette er en felles faktor. Felles faktor. Og derfor så kan vi skrive dette her på følgende faktoriserte form. 2ab, a minus 2.
Og igjen så ser vi at det er multiplikasjon mellom alle ledd. Og dette er lik null, altså det her algebraiske uttrykket er lik null. Altså 2ab, a minus 2 er lik null, dersom a lik null, altså hvis den er lik null, eller b lik null, eller a lik 2. Og det ser vi her, for a minus 2 lik null, og så setter vi da den over og får a lik 2. Med andre ord, dette algebraiske uttrykket er lik null dersom a lik null, eller b lik null, eller a lik 2. Med andre ord, dette algebraiske uttrykket har tre forskjellige nullpunkt. Eksempel, fundamentalsetninga for algebra. Kvadratsetningene og konjugatsetningene er faktoriseringer. A i andre pluss 2ab pluss b i andre, som er første kvadratsetning, kan skrives på formen a pluss b gange a pluss b, eller a pluss b oppad i andre om du vil. Så dette er på faktorisert form, mens dette uttrykket ikke er på faktorisert form. Så dette her er altså første kvadratsetning på faktorisert form. A i andre minus 2ab pluss b i andre er lik a minus b gange a minus b. Så dette her er altså på faktorisert form fordi det er ganging. Multiplikasjon, altså ganging mellom faktorer. Som kan skrives på følgende form. A minus b i andre, og dette her er altså andre kvadratsetning, på faktorisert form. A i andre minus b i andre, det er lik a pluss b, a minus b. Legg merke til at her er det pluss og minus i miks. Dette er på faktorisert form, og er konjugatsetninga. Så alle disse uttrykkene her og her er alle på faktorisert, faktorisert, faktorisert form. Eksempel på fundamentalsetninga for algebra. Det er generelt vanskelig å faktorisere ei fjerdegradsligning. Vi skal ikke faktorisere denne ligninga her. X i fjerde, 7x i tredje, minus 94x i andre, 328x pluss 960, lik null. Dette er fjerdegradsligning. Men vi bare oppgir svaret. Så med andre ord, denne fjerdegradsligninga kan faktoriseres til x pluss 2, x pluss 5, x minus 8, x pluss 12. Så dette faktum her, at dette fjerdegradspolynomet kan faktoriseres på denne måten, er bare oppgitt her. Så kan vi omskrive denne til x minus 2 er fortsatt bare x minus 2. X pluss 5 kan vi skrive som x minus minus 5. X minus 8 er bare fortsatt x minus 8. Mens x pluss 12 er x minus minus 12. Og når vi skriver det på denne formen, da kan vi direkte lese av nullpunktene. Og nullpunktene er altså de x-verdiene som gjør at dette produktet er lik null. Altså nullpunkter. Og det kan skje dersom nullpunktene er. Dersom x lik 2, så da er ene nullpunktet C1 lik 2. Det andre nullpunktet er når x lik minus 5. Da er nullpunktet C2 lik minus 5. Det tredje nullpunktet er når x lik 8. C3 lik 8. Og det fjerde og siste nullpunktet er lik minus 12.
C4 lik minus 12. Så legg merke til, vi har fire nullpunkter, fordi vi har et fjerdegradspolynom. Faktorisering. Hensikten med faktorisering er 1. Å dekomponere vanskelige uttrykk til enklere uttrykk. 2. Å sammenligne uttrykk for å se om de har felles faktor. 3. Å finne nullpunkter. Faktorisert form eller ikke? Faktorisert form er på formen A gange B gange C, altså når det er multiplikasjon mellom ledda. Men hvor hvert av faktorene A, B og C kan, men må ikke, ha addisjon eller subtraksjon internt, for eksempel, A er x i andre pluss 3y minus 2z. Så selv om A-en internt har pluss og minus, så lenge det er på produktform slik som dette, så er altså dette på sies å være på faktorisert form. Ikke faktorisert form er uttrykk som er på formen A pluss B minus C pluss og så videre. Så dette er ikke faktorisert, mens dette er faktorisert på grunn av ganging mellom faktorene.